Ja, hei. Dette er Rune Fardal. Som dere ser her, så befinner jeg meg i Valle i Setesdal. Og grunnen til at jeg er her, er at jeg skulle bistå en familie i møte med barnevernet. Og barnevernet holder til i bygningsmassen bak meg her. Det hadde vært litt, hva skal jeg si, mailutveksling frem og tilbake om at de var litt skeptiske til at Rune Fardal var med på møtet. Og det var også en annen medhjelper som skulle være med, en Olav Nilsen. Sånn at vi var fire personer, som da to foreldre og oss to, som da møtte opp her på barnevernet og skulle ha møte klokken 12 i dag. Vi kom jo da hit og kommer inn. Det står barnevernet på døren inne, eller på inngangsdøren. Kommer inn i en korridor, der står det, der er det to kontorer, ett inn til psykisk helsevern og ett inn til antagelig barnevernet. Men de hadde tatt vekk navnelappen tydeligvis på døren, så den var anonym. Men da vi snakket litt med de på psykisk helse, så fortalte de at det var den anonyme døren som da var barnevernet. Men der var det låst, helt låst, og det var jo litt rart når det var avtalt møte. Men vi gikk da fra barnevernskontoret og inn i resepsjonen her bak meg og ønsket å ha et møte med rådmann, Aud Sunniva Fur. Og fikk beskjed da litt over 12 når vi kom hit at nei, hun var i møte til klokken 1. Så da sa vi, gi beskjed til i systemet her at vi kommer tilbake klokken 1 og har møte med henne. Jo, tiden går og vi kommer ned hit igjen klokken 1, og da får vi beskjed om at rådmannen er opptatt ut dagen. Slik at både barnevernssjef Hedda Schanning her som sitter på Valle, det er jo et samkjøring av tre kommuner, Bygeland, Valle og Bykle, som utgjør Setesdal barnevern. Hun hadde da egentlig rømt, forsvunnet. Vi forstår etter hvert at da vi kommer hit klokken 13, så finner vi, eller får vi informasjon om at hun da er dratt til Kristiansand tilsynelatende. Og de tre, fire, fem andre som jobber der var heller ikke på kontoret, slik at det var tomt fra klokken 12 i alle fall. Det var låst. Og de andre som var i det bygget hadde ikke sett disse menneskene i dag, så det er godt mulig at de ikke var her i det hele tatt. Men vel vitende om at vi kom hit for å ha møte med dem. Og hvorfor skulle vi ha møte? Jo, det handler om en familie som har, som bor her i Setesdal. To voksne, to barn. Disse to barna ble tatt i fjor, var det vel? Og det i forbindelse med at familien dro på ferie til USA. Mellomlandet i Frankfurt. Barnevernet her ringte politiet i Frankfurt og ba de gripe barna. De ble sendt hit, og dette er egentlig en litt stygg sak som barnevernet her nå har rotet seg godt inni, og egentlig ikke kommer ut av. For utgangspunktet var en anklage mot far i denne saken, som da ble henlagt av politiet. Og det var også grunnlaget for at de tok barna. Barna ble da satt på kode 6, altså hemmelig adresse, et annet sted i Norge, og siden den gang har ikke hverken barn eller foreldre fått samvær. Men så gjelder jo da EMDs føringer om at barnevernet plikter å arbeide for tilbakeføring. Og det var jo noe av det vi skulle ta opp på møtet i dag, hvorfor de ikke har gjort noen ting, hva de har tenkt å gjøre, og hvilken oppfølging disse foreldrene skulle få. For i henhold til barnevernloven 4.16, så står det ganske uttrykkelig at barnevernet plikter å følge opp barna og familien, altså foreldrene. Og de føringene vi nå har, både fra EMD, Høyesterett og departementet, tilsier at barnevernet skal jobbe for tilbakeføring. Grunnlaget for saken har jo egentlig forsvunnet. Grunnlaget for å ta barna på vei til USA har forsvunnet. Så jeg tenker det begynner å se ut som at barnevernet her
har kjørt seg inn i en krok de ikke kommer ut ifra. Og det var egentlig det vi var her for å snakke om, at de skulle begynne med å sette inn tiltak for da med tanke på tilbakeføring. Men det endte altså utenfor her. Alle sammen på barnevernskontoret har rømt. Rådmann kommer opp med ulike begrunnelser. Han vil i hvert fall ikke treffe oss. Han er jo da ansvarlig for de ansatte i barnevernet her. Vi spurte da etter ordfører Steinar Kyrvestad. Nei, han var ikke der. Og så sto vi da litt i resepsjonen og lurte litt på, ja, hva gjør vi nå? Og hvem er det som går, kommer ned trappen og går forbi oss? Jo, det er ordfører, og han forsvinner inn på et annet kontor. Nå vet vi ikke om det var tilfeldig at feilinformasjon eller et eller annet, men vi får vel en følelse av at, la oss begynne med barnevernssjefen, ikke helt følger forvaltningslovens prinsipper om å møte familier som ber om møte. Hvor det avtales og diskuteres på mail om at det skal være møte. Og de prøvde å antyde at nei, de ville ikke ha møte hvis Rune Fardal kom. Det har de jo selvsagt ikke noe grunnlag eller noe hjemmel for å nekte foreldrene, for i henhold til forvaltningsloven paragraf 12 så kan foreldrene ha med seg akkurat hvem de vil på et slikt møte. Det er ganske slått fast, både av Bufdir og diverse fylkesmenn rundt i landet. Så dette gjør vel egentlig at barnevernssjef Hedda Schanning her i Valle, de sitter jo her, har sete i Valle, kanskje har skapt seg selv litt unødvendige problemer i denne saken. For den type forvaltningsskikk, det hører i hvert fall ikke hjemme noe sted. Så vi får se litt hvordan denne saken utvikler seg. Foreldrene kommer til å stå på. De kommer til å kjempe for å få barna hjem. De skal for øvrig i en rettssak nå med tanke på, i Rangmannsretten, med tanke på samvær, for de har ikke fått noen ting. Og man kan jo stille seg et stort spørsmålstegn ved fagligheten til barnevernssjefer av denne typen, som da løper og gjemmer seg, når familien kommer i møte og har med seg personer som de etter forvaltningslovens prinsipper og lovregler klinkende klart har lov til å ha med. Så det skal bli spennende. Vi kommer til å følge saken videre, og det kommer nok mer fra Valle. Jeg hadde jo en sending her, vi har vært her tidligere, i et annet ærend, og da hadde vi en sending på andre siden av huset, for de som husker det. Men nå er vi altså inne, og da har de ansatte, sjefen for barnevernet her i Valle, i Setesdal, har rømt fra kontoret, velvitende om at vi kom. Den type forvaltningsskikk kan vi bare ikke ha. Så jeg tenker dette får nok etterspill, og når da rådmann plutselig blir opptatt ut dagen, og vi får beskjed om at ordføreren ikke var der, og så går han bak oss. Ikke sant? La oss gi det en sjans, kalle det tilfeldigheter, men barnevernssjefen skulle innfunnet seg her, og hun har åpenbart ikke vært her i dag. Vel, vi følger saken her fra Setesdal, og folkens, hold trykket oppe for den slags, hva skal vi kalle det, fagfolk, har ikke barnevernet bruk for. Vi trenger profesjonelle folk som kan snakke om problemer, og jeg er i møte med barnevern mange steder. Jeg har aldri opplevd maken som det vi møter her sånn. Stå på alle sammen, spre og del denne videoen over hele Setesdalen, over hele Norge, slik at folk i barnevernet finner ut at vi, folket, finner oss ikke i å bli behandlet på denne måten av de som er satt til å tjene oss. Ha en fin dag. Støtt familiekanalen. Vi ses nok ganske snart. Ha det bra.